Forever Singles. Dating med favorittbestevennene dine. Mine damer og herrer, vi har en match. Nei, ble det match? Ja. Shit. Hey boy. Hey boy. Maybe I'll always just be a little bit alone. Jeg trodde ikke du ville bo hos meg, ja. Ja, ja. Det var det selvstendighetsprosjektet. I am free. Don't need you to belong to me. Du et kattmenneske, eller du et hundemenneske? Hva en av delene? Alle mennesker en av delene, liksom. Gaupe. Gaupe? A little bit I crashed your party, said it was my dad, I am free. Don't want you to belong to me. God morgen. Inn I formen, eller? Hvordan var den daten, da? Var den kjip? Var det bare nok en fyr som det ikke verdt å spare på? Vet ikke om jeg... Det går bra. Bare slapp av, jeg er god på deg, jeg sviste. Du kan snakke med meg hvis det noe. Hva du tenkte skulle skje her, liksom?